bade. Der vrimlet seg sjørøvere. Det var så vidt jeg greide hjemme i tide. Sjørøvere? Det har aldri vært sjørøvere her i Kristiansand. Men nå er det på vei hit. Selveste kaptein Sabeltann. Kaptein Sabeltann! Fort, fort! Vi må hente borgermesteren. Vi har ikke sett kun å miste. Borgermester! Borgermester! Ja. Da er vi samlet her igjen. Ja. Det er noen her i Kjøstavika som mener at en viss kaptein Sabeltann er på vei hit for å plyndre boks og gull. Grunnen til dette er det vesle jentebarnet der. Vesle jentebarnet? Men vi må allikevel ha en liten avstemning. Så de som tror på dette vesle jentebarnet og er redde for at fredelige Kjøstavika skal bli angrepet av ville pirater, sier ja. Ja! 1, 2, 3. Ja, det var dere tre, ja. Og de som ikke tror på dette tullet, sier nei. Nei! 1, 2, 3, 4. Ja, men da ble det nei, og da er det ingenting å bekymre seg for. Nei, du har slått! Du har ikke det! Nei, du har ikke det! Lille verden er vakker, en kalles et drømmested.
vi latter og skrål når vi finner en skatt. Mitt navn, og hvert eneste hav er jeg kjent. Når de tror at jeg kommer og skuter i havn, og et varsel om fare blir sendt. En sjørør og strøm er himmel og sjø, og en skute med skatter ombord. Vi drar med vinden, og kursen er stø mot kyster vi plyndret. La oss plyndre hele landsbyen. La oss